Natürlich. Leos, so wird die Latte sehr gut. Amen. Til Karlstad sykehus, hvor han aldri har vært.
Og hvordan han da kunne beskrive for meg detaljer der, hvordan den hellige han førte han dit, og hvordan han så faren min som da lå og var erklært oppgitt av leger, totalt ødelagt. Og hvordan han selv forteller at han ble på en måte bare plassert opp i et hjørne, og så ser han hvordan noe løsner fra taket som en sånn florlett, som en slags slør, som en sånn, og det er liksom, det er jo spesielt. Og så ser han hvordan dette her bare kommer og kommer ned over senga til faren min, og så bare legger det seg rundt hele ham, under hele senga, og bare innhyller hele ham. Og så hører han en stemme som sier dette skal gå bra. Og det gjorde det. Min pappa er, ja, det hjertet hans, det er helt, ja, de skjønner ingenting. Rett og slett, legene klør seg i hodet og lurer på i all verdens navn. Hva var det han sa? Hva var dette han så? Mm. I Johannes er det, det står beskrevet da Jesus ble døpt. Jesus han gikk ned i vannet sammen med Johannes. Det var i vannet begge to, og Jesus ble døpt med full neddykkelse. Han var uten synd, uten skyld, men han måtte allikevel døpes. Han ble døpt av Johannes. Og når han kommer opp ifra vannet, så står det da åpnet himmelen seg. En helt åpen himmel, og det står ingen steder at den har lukket seg. Så hvis noen forkynner at den har lukket himmel, så er det ikke bibelsk. Himmelen er åpen. Hele himmelen er åpen over meg. Hele himmelen er åpen over deg. Du har fri linje, fordi Jesus ved sin lydighet han åpnet himmelen der og da. Så åpnet Gud himmelen, og så lot han sin ånd komme ned over Jesus og bli værende. Og Johannes han beskriver det som han sier, sier at Gud hadde sagt til ham, han som du ser, ser, ånden kommer nedover. Er det mulig å se ånden? Er det mulig å se? Ja, jeg tror det. Han som du ser, ånden kommer nedover, han er det. Han som du ser. Ja, vi kan se det selvfølgelig i ånd. Men altså, Johannes, han kunne se, for Gud sa at han kunne få lov til å se. Så når Jesus står der i vannet, så ser Johannes. Han beskriver det tydelig. Jeg så den hellige ånd komme ned over ham som en due. Som en due. Det var ikke en due. Som en due. Som en due. Og det betyr at du vet, det her var noe med det at du kan ikke forklare. Det finnes ikke norske ord, eller svenske, eller hebraiske, eller noe som helst ord for å forklare dette her med det, hvordan du kan se Guds ånd bevege seg. Og det, men det er faktisk, det var mulig den gang, og det er mulig nå, å se Herrens ånd. Og han viser seg i forskjellige typer følelser som Bjørn. Han så altså dette som han opplevde, at han så dette sløret som bare pakket seg inn rundt. Var det Jesus? Nei, han hadde ikke et slør. Var det en engel? Nei. Jeg tror han så, for det var en kraft som bare omhyllet min pappa totalt. Innhyllet han totalt og helbredet han. Den kraften som setter i frihet, den kraften som helbreder, den samme kraften som Jesus hadde og bar, og som han sa at vi skulle få del i. Den kraften. Er jeg bibelsk? Si fra hvis jeg er på utsida. Jeg tåler det. Skal vi korrigere, så må du gjerne korrigere, for jeg liker det. Men gi meg 2 eller 3 skriftsteder på det. Jeg bøyer meg under skriften. Skriftens autoritet. Så Johannes, han så hvordan Helligånden kom ned over Jesus som en due og ble værende hos ham. Og vi har undervist om den Helligånden. Vi har undervist, og han er sky, og han er som en due. Og han er som en due. Ikke skrem duea, du må være forsiktig. Jeg vet du hva slags kraft er det vi tror på? Vi tror vel ikke på en pinglete vettaskremt due. Vi tror på kraften i den hellige ånd. Vi tror på kraften som Jesus bar og hadde
sto fram og sa, Herrens ånd over meg, for han har salvet meg, og så videre. Her kraften. Det ikke en pinglete vettaskremt due som du bare, åh, nå fløy, åh, nå den her, åh, nå fløy. Vi må ikke begynne å forkynne det som en sånn pitteliten vettaskremt sak. Det en sånn kraft. Og det tenker, vet du hvilken kraft du bæret av når du fylt av hellig ånd? Det kan ikke beskrives. Jeg var i jeg var jo, som flere av dere nå har fått med dere, så har jeg vært i Uganda. Og i Uganda så det jo selvfølgelig masse herlige mennesker. Vi var på landsbygda rundt forbi og prekte og forkynte, og det var jo herlig. Det var jo, jeg så en dåp, og jeg så to stykker. Første gang jeg har sett det, så det må ha vært så bibelsk. Jeg har filmet det, så jeg skal redigere det og få lagt det ut. Men du så denne friluftsdåpen da. Også på vei fra den ene da var det 21 som ble døpt, også på den andre, for det var to korsdag, den andre så var det først noen av 20, og så fikk vi tale om 43, og så fikk vi tale at det skulle være noen av 70, og det var tale det endte opp i 92. Herlig bibelstopp, ut i vann, under vannet, opp igjen, herlig løst og fri, amuletter og alt fløy veggmellom, det var herlig, det var som å være i apostlenes gjerninger, de tente bål på plattforma og brant opp amuletter, det var helt nydelig, men det var ikke det jeg skulle fortelle, men jeg må jo bare fortelle, det var så herlig, og så, men kan du si, i bilen der på vei fra den andre dopen, Så ble jeg sittende ved siden av en mann, en herlig, ydmyk mann. Han, altså der nede så blir man, de kaller dem for bishop, og da har du overoppsyn for flere menigheter, slags type biskop, men ikke sånn katolsk biskop da. Og han her har overoppsynet da for 200 menigheter, og en ydmyk og vakker og nydelig mann, både kone og han. Og han blir sittende, så sier han det til, hvordan det i Norge? Jeg har hørt at dere har noe som heter snø. Ja, vi har snø. Ja, det er mye snø. Og så var det veldig mye snø i vinter. Men jeg sa, så sier jeg, men hva det? Og jeg sa, men det vet jo ikke du. Hvordan forklarer jeg hva snø er for et menneske som aldri har sett? Aldri sett bilder av det, aldri tatt det, ingenting. Du har hørt liksom, kanskje i Bibelen da, at det er hvitere enn snø og sånne ting, men likevel så er det noe du har aldri noensinne sett det. Hvordan beskriver snø for et menneske som aldri har sett det før? Hvordan i alle dager? Det er så umulig å beskrive noe du aldri har sett, men det betyr jo ikke at det ikke eksisterer. Vi vet, som bor her, at det eksisterer. Så jeg prøvde å forklare ham, og heldigvis hadde jeg et bilde på mobilen. Og når han så det, så var han helt sjokkert. Men, kan dere være ute i det der? Og jeg bare, ja, selvfølgelig. Ja, for meg var det helt naturlig, men for ham var det helt merkelig. Ja, men hva gjør dere med ungene? Hva gjør ungene når det snø? Ja, de er ute og leker i snø. Bare, men det er helt umulig å beskrive.
Altså, nå skal vi komme til Bibelen da. Altså, nå har jeg jo talt litt Bibel for deg, så du må gjerne gå og undersøke det her så mye du har lyst. Men jeg har lyst til å vise deg i Esekiel. Og vi skal starte i første kapittel i Esekiel. Vi skal lese litt skrift sammen. Mens du slår opp, så jeg vet ikke, er det greit, Bjørn, om jeg forteller? Ja. Fordi at Bjørn har jo også da, han har noen erfaringer med Helligånd, det er jo, det har jeg også, men jeg har lyst til å bruke det som han, for han fortalte da, når vi satt hjemme hos Elin og Ulfaren, så fortalte han en historie eller fortelling om hvordan han hadde et syn, og han hadde egentlig en drøm. Det startet som en drøm og gikk over i et syn. Og det var på en måte på et sted hvor det var faktisk veldig mye snø, for å snakke om snø. Og i dette her så er han på en måte i en sånn vanlig drøm. Han er ute, og han synes dette her er, han må liksom ned fra fjellet, og han må sette ut for på ski for å hente noe, og han er sammen med folk som ikke har kjent folk, og han liksom, det er litt sånn forskjellig, sånn som en drøm, gjerne surrer og roter. Men så er det i denne drømmetilstanden, så plutselig så blir det klarere for ham. Han ser at han er på vei liksom nedover en sånn, nedover et sånt sted hvor det er litt sånn farlig. Du må være nøye med hvor du setter skisporene dine. Og det er en platting. Han kjenner at, oi, det er jo ikke her, og han var så redd. Han kjente på en sånn grusom frykt som bare grep hjertet. Det var bare helt forferdelig frykt. Han tenkte, jeg må komme bort herfra. Den her frykten. Og så i det han liksom runder hjørnet på den her lille avsatsen da, som var dekket av snø. I det han runder denne avsatsen, så snur han seg, og så ser han opp. Og så blir han så utrolig glad. Han blir så glad at han ikke vet hvor han skal gjøre av seg. Og i det han, fordi han sier, er det deg, Helligånd? For han så. Det så ikke ut som noe due. Det så ikke ut som noe sånne som datt ned fra taket, heller. Men han kjente straks igjen, det er Helligånd jo! Det er Helligånd! Og du er her! Ja! Og så han, og i det han så, han ble så lykkelig at han opplevde liksom det her. Han så et syn som han ikke, han hadde ikke lest gjennom hele Bibelen. Han hadde ikke lest hva det står i Bibelen om disse tingene. Han så et syn. Han prøvde å forklare det. Altså, det var liksom som en mann, men liksom, og en sånn kraft. Men noe som, altså, han fant ikke ordet. Hvordan beskrive noe som, altså, du vet at du har sett det, men hvordan beskrive det? Og han kjente igjen med en gang, enn han hadde aldri sett i den formen før. Ja, men det kunne jo like gjerne vært Jesus, kunne ikke det? Kunne ikke vært en engel? Det kunne jo vært. Men han kjente denne gleden som bare eksploderte så i hele ham, så bare, han sier, har aldri vært så glad. Aldri vært så glad. Altså den her enorme gleden som bare eksploderte i ham, i det han bare så, Helligånd! Han kjente igjen. Og det er noe med at Guds folk kjenner igjen når det er Gud. De kjenner igjen når det er Guds ånd, de kjenner igjen. Fordi at dette her er noe som på en måte tilhører, vi er Guds folk. Vi tilhører ham, vi er hans eiendomsfolk. Vi er ikke av denne verden, vi er i denne verden. Men vi er nye skapninger i Kristus Jesus. Vi er født av Gud. Vi gjenkjenner. Og så, ikke sant? Og det han da opplevde da, for dette startet jo som en drøm, så du skjønner da at da lå han jo egentlig i senga og sov, og dette gikk over i et syn. Og i det han liksom bare gjenkjenner den Hellige Ånd så enormt. Og denne gleden kommer, så kjenner han bare plutselig så er den Hellige Ånd inni ham. Han blir liggende der, fylt av den Hellige Ånd fram til morgenen, og bare kjenner hvordan Guds kraft berørte hele hans indre menneske. Og min Bjørn, hvis du har lagt merke til han, så er han ikke så veldig mye, halleluja, han er ikke det. Han er ikke så mye amen, det er ikke så mye røkking, det er ikke så mye rop, det er ikke så mye, han er stående og går og tusler litt, daffer i ånden. Bare stille, rolig. Han lar seg ikke lure, lar seg ikke pelle på nesa, ingenting. Men han vet at det han har sett, det han har sett, og det forteller han. Så egentlig burde han fortelle det selv, for han forteller det så godt. Men nå tar jeg den versjonen her for å lede deg inn i Esekiel. For når jeg da
begynte å undervise, eller forkynne, eller hva du kaller det for noe om det her, så sitter han på kanten av stolen, og så sier han, ja, men, det var jo det jeg så. Det som står her, står det her. Det jeg så. Er det mulig? Står det i Bibelen det jeg så? Ja. Hvis det ikke står i Bibelen det du ser, så kan du legge det på hylla, så vi skal se. Kapittel 1 i Esekiel. Hos meg er det en overskrift, men jeg nevnte her, da satt vi også igjen med, at Bibelen ble aldri skrivet med overskrifter, kapitler og vers. Så les det i sammenheng, men hos meg så står det Esekiel for å se Herrens herlighet. Og vi leser fra første verset, vi har bare gått av å lese, så vi skal hoppe litt da, men vi prøver. Det skjedde i det 30. året, i den 4. måneden, på den 5. dagen i måneden, mens jeg var blant de bortførte ved elven Kebar, at himmelen åpnet seg, og jeg så synet fra Gud. På den 5. dagen i måneden var det 5. år etter at kong Jojakim var blitt bortført. Da kom Herrens ord til presten Esekiel, Buris sønn i Kaldenes land ved elven Kebar. Herrens hånd kom over ham der. Og jeg så og se. Et stormvær kom fra nord. En stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omgang, og midt i ilden viste det seg noe som så ut som blankt metall. Midt i ilden viste det seg noe som lignet fire livsvesener. De så slik ut. De hadde et menneskes skikkelse. Og hver av dem hadde fire ansikter, og hver av dem fire vinger. Deres ben var rette, og føttene var som kloven på en kalv, og de blinket som skinnende kobber. De hadde menneskehender under vingene på alle fire sider, og alle fire hadde ansikter og vinger. Og deres vinger rørte ved hverandre, de vendte seg ikke når de gikk. Hver av dem gikk rett frem, og ansiktet så slik ut. Og så hopper jeg litt ned. Vers 13. Livsvesenets utseende var lik glør som brant som fakler. Ilden for omkring mellom livsvesenene. De hadde en strålende glans, og det gikk lyn ut av ilden. Vi hopper enda litt lenger ned. Du bør lese det i sammenheng når du kommer hjem. Det er bare for at jeg skal lese mye skrift, så har jeg lyst til å bare hoppe til de som jeg vil understreke. Takk, Jesus. Fra vers 26. Over velvingen som var over deres hode, var det noe som så ut til å være safirsten som lignet en trone. Og på det som lignet en trone, var det en skikkelse. Som et menneske å se til. Det er vanskelig å beskrive. Fra det som syntes å være hoftene og oppover, så jeg noe som lignet blankt metall, som ild å se til, med en ring av lys omkring. Fra det som syntes å være hoften og nedover, så jeg noe som lignet ild. Den var omgitt av strålende glans. Som syner av buen i skyen på en regnværsdag, slik var synet av glansen omkring. Slik så Herrens herlighet ut, slik den viste seg for meg. Og da jeg så det, falt det på mitt ansikt, og jeg hørte røsten av en som talte. Jeg skal gi dere. Jeg skal bare se. Jeg tror vi skal gå rett til Esekiel 8. Igjen detaljer. Det skjedde i det 6. året, i den 6. måneden, den 5. dagen i måneden, mens jeg satt i mitt hus, og Judas eldste satt foran meg, at Herrens hånd kom over. Hvis du lurer på hvilken oversettelse jeg har, så er Bibelen en ressurs. Kanskje du har en annen, men jeg tror det står ganske så likt. Så videre. Og jeg så og se. Det var noe som var som en ild å se til. Fra det som var å se av hans hofter og nedover, var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til. Som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd. Og tok meg ved en lokk av håret på hodet mitt. Så står det, og ånden løftet meg opp mellom jorden og himmelen, og førte meg i synen fra Gud til Jerusalem, til inngangen av den indre forgårdsport, som vender mot nord, og så videre, og så videre. Ånden er det han beskriver.
Hvem er det vi tror på? Fader, Sønn, Hellige Ånd. Gud er én. Det er ikke noe skille mellom de her. Vi tror på én levende og ren Gud. Vi tror at de ikke er adskilte. Ja, Jesus kom ned i en menneskekropp for å fullføre det som vi som mennesker ikke kunne gjøre. Han måtte som den siste Adam gjøre soning for den første Adams synd. Og gjennombrette for oss. Men kroppen til Jesus, den ble et herliggjort legeme og er nå hos Faderen. Men Faderens Sønn med Ånden er ett. Så sa han at jeg skal ikke etterlate dere faderløse. Jeg skal gi dere en annen ånd, en talsmann, Den Hellige Ånd, skal komme. Den Hellige Ånd, han som jeg beskriver her, Den Hellige Ånd er ikke en liten pinledue. Den Hellige Ånd er en mektig kraft. En mektig kraft. Når du ser ham, når du ser ham, så forstår du hvilken kraft som bor i deg. Denne kraften som Jesus sa, dere skal få kraft i det Den Hellige Ånd kommer over dere til å være mine sofarsliddere. Du kjenner at det kiler litt forsiktig på ryggen. Nei, det er en kraft som er så enorm, som er så enorm at hvis du visste hva som bor i deg, og visste hva som er tilgjengelig for deg, denne kraften. Det var det, var dette Bjørn så opp på dette her. Han så dette som så ut som et menneske. Som hadde, og disse flammene, de var så ille å se til, men de var rein. Vet du hvordan en rein flamme ser ut? Rein flamme, den er nesten blå. Kongelig. Hellig. Hellig. Sterk. Bevrende. Den er så vakker. Du kan ikke liksom, du kan ikke forklare det. Du kan ikke sette ord på det. Men denne kraften, den er så utrolig sterk, så utrolig kraftig. Og sånn som han beskriver her, det er bare helt enormt. Kan du tenke deg, her beskrives det ild. Her beskrives det flammer. Her beskrives det kraft. Og så står det ikke sant, i vers 3. Han rakte ut noe som lignet en hånd. Og tok meg med en lokk av håret på hodet mitt. Og ånden løftet meg opp. Jeg vet ikke om du har blitt løftet opp etter håret av den hellige ånden sin. Denne kraften. Denne hellige. Denne som var i busken som ikke brente opp. Denne kraften strakk ut en hånd og tok ham med en lokk. Hva er det som brenner fort? Har du prøvd å sette fyr på håret ditt? Det har jeg. Litt ufrivillig. Men det var det bare var ufarlig. Altså jeg bare lente meg fram en stearinlys, ikke sant? Litt uvørn, litt hår, litt lugg og litt greier. Og dermed så bare det tar jo fyr med en gang. Men du vet at når Den Hellige Ånd berører deg med sin ild og sin kraft, så skader du ikke engang hårstrået ditt. Og det er nok kraft til å løfte deg opp til nye høyder. Det er så enormt. Det er så sterk. Dette er en hellig ånd. Dette er Guds kraft. Dette er Guds nærvær. Dette er den hellige midt iblant oss. Dette er han som har valgt å ta bolig midt iblant oss. Det er han som bygger sin menighet. Det er han som føder mennesker på ny. Det er han som kaller og drar mennesker inn til Guds hjerte. Det er han som utruster. Det er han som gir deg nådegaver. Det er han som er så hellig og så ren. Som renser deg og lutrer deg. Det er han. Det er Herren. Herren herska verdens Gud. Midt iblant oss. Jeg trenger ikke Den Hellige Ånd, ja. Jeg har det bra med trua mi. Har du hørt? Vi trenger denne kraften til stede i livet. Vi trenger ikke bare å se ham. Ja, det er herlig det. Men å kjenne kraften av ham.
kjenne oppstandelseskraften som reiste Jesus opp fra de døde. Kjenne at du bare bruser i kroppen, og du bare kjenner at du får kraft i den hellige ånd kommer over deg. Og du kjenner at du ikke helt deg selv, men du bare kjenner at du begynner å lukte litt av hellige ånd. Du begynner å lukte litt grann av han. Du har duften av hans parfyme og hans velvære. Og hvor enn du kommer, så kjenner du duften av Herren og ikke av deg. Amen. Halleluja. Denne hellige ånd ønsker mer av deg. Vi sier, å, mer hellige ånd. Mer av deg, hellige ånd. Mer av deg. Og han sier, nei, jeg vil ha mer av deg. Jeg vil ha mer av deg. Legg deg på alteret. La meg få lov å tenne på. La meg få brenne bort alt som ikke ifra himmelen. La meg få brenne bort alt som du ikke klarer å få bukt med i livet ditt. Legg deg her på alteret. Legg deg på alteret og la ilden falle. Da falt Gud til den Gud som svarer med ild. Er vår Gud. Han hellige. Og du kan tenke deg, jeg nevnte det i går, på pinsefestens dag, da var de alle sammen på et sted. Og hva svarte Gud med? Et enormt stormvær. Et stormvær. Og ilden, det brant ikke et hårstrå. Det lukta ikke svett. Den ilden som brenner og aldri slakner, den ilden som Gud bare kan flytte oss inn i. Denne ilden tilgjengelig for oss alle sammen. Denne hellige ånd gjorde at min bjørn ble så glad at han sa, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, men jeg ble bare så glad. Du blir glad når den hellige ånd kommer. Du blir livlig når den hellige ånd kommer. Du blir så frelst at du glad. Halleluja! Du ikke bare glad når du frelst, du så du forteller dette ansiktet. Det blir som du klarer ikke la være å smile. Det noe med det. De kunne se at du hadde vært sammen med Jesus. Det var den hellige ånds kraft. Og jo mer folk begynte å arrestere, og de siterer, og de forteller hvor det står.
mørkt ut, men det veldig ubehagelig. Det ikke noe behagelig, men jeg kjenner når jeg kommer, og jeg kjenner den hellige ånds kraft kommer, så kjenner jeg at det noe i meg som sier at det ja, halleluja, det jeg har, det gir jeg deg. Det jeg har, det gir jeg deg. Det jeg har fått, det kan jeg gi deg. Jeg har fått Jesus. Jeg har fått hellig ånd. Jeg har fått lov og mot av hans gave. Og det jeg har, det gir jeg deg. I Jesu navn. Reis deg og gå i hans kraft. Ja, takk Jesus. Du kan være så smart du bare vil hjelpe deg ingenting hvis ikke du har hellig ånds kraft. Du kan kjenne hele boka på kryss og tvers, og du kan ha pugga til og med. Men hvis ikke du har Guds ånd og Guds kraft over det, så blir det ikke noe liv. Det hjelper ikke noe som helst hvis ikke Guds ånd midt iblant oss og åpenbarer skriften for oss og gjør levende. Du kan se hans herlighet. Du kan få se hvor han en. Mange ganger har jeg opplevd, etter at han åpnet øynene mine, så har jeg opplevd at når jeg ser etter, legg merke til når jeg ser etter, for det viktig, det min del, så kan jeg se den hellige ånd berøre mennesker i salen. Det som når du ser et sånn luftspeil når det varme, liksom den der bevringen, så når jeg ser etter, når jeg velger å se etter, når jeg velger å spørre, Herre, vis meg, så kan jeg se hvordan den hellige ånd bare hviler over mennesker og berører. Og det sånn helt utrolig, for da kjenner jeg bare, da kjenner jeg en stavfest, men ja, nå det noe som skjer her. Og så bare velsigner Jesus. Bare la det bare fortsette, bare berør den der. Bare der. Så ser man at den hellige ånd beveger seg i forsamlingen. Du kan få se det. Trenger ikke være på møte en gang. Du kan være i en eller annen, et eller annet lokale, så kan du si, hellige ånd, la meg få se hva du gjør. Plutselig så ser du den hellige han beveger seg. Så peker han ut. Den personen er moden. Den personen er moden. Den dagen jeg ble frelst, var det jeg som kom til meg og sa det at jeg så den hellige han lyse over det. Så. Jeg tenkte, hæ? Hæ? Og det var jo kamerans språk for meg. Jeg så den hellige han lyse over det. Hun var våken nok, hun satt i salen, hun var ikke noe møteleder, ingenting. Men hun satt og hadde øya åpne, og hun var bedende i ånden. Og hun så at den hellige ånd lyste over meg som en sånn her tom. Der, gå dit, vi trenger det. Vi trenger den hellige ånds veiledning og hjelp. Vi trenger å se ham bevege seg. Vi trenger å kunne se, ja, som en due. Som en skikkelse. Som noe som bare kommer og bare inngjører en seng. Som ildtunger. Ja, du kan se Guds nærvær. Og så kan du gå i den retningen. Hvordan blir Israels folk ledet i ørkenen? Skystøtten og ildstøtten. De tittet ut av teltet. Er den der? Ok. Og så begynte han å bevege seg. Så pakket de sammen, så fulgte de etter. Hele vei. Gud leder og leder med sin ånd synlig. Begynn å se etter hva Gud gjør. Når vi skal besøke, ikke sant, mor skjønne områdene her, si Herre, vis meg. Hvor er det din ånd hviler? Hvor? Og så går du dit. For da har han allerede forberedt. Det alt klart. Allerede. Du kan være så sky du vil, så genert du vil. Du kan stamme, du kan ha dysleksi eller kalkoleksi eller hva alt dette eksyksi heter for noe. Det samme det. Du kan ha alle disse sier av, jeg kan ikke. Har du hørt som spredt? Klart du kan. Du skal få kraft. Det er nærmere. Og det det her. Med å gripe tak i det som man har. Og jeg kan ikke, du kan jo si, jeg vil ikke ha det jeg er så fritt. Jeg vil ikke ha et forandret liv. Jeg har det bra, jeg har det rolig, jeg er koselig her. Jeg står opp om morgenen, jeg drikker min kaffe, jeg går på jobben og alt er bare hyggelig. Ikke forstyrr meg. Men du skjønner det. Den hellige ånd kommer til å komme over deg. Når du minst venter. Ja. Når du minst venter.
For Herren har ventet lenge, og han har ventet lenge nok, og han kommer som en stormvær. Og han kommer. Da må du være klar. Det finnes et ord i Bibelen på hebraisk som heter Hineni. Det hebraisk, og det betyr her jeg, send meg. Her jeg. Du trenger ikke å se etter noen andre Gud. Her jeg. Her jeg. Og jeg er klar. Det et ord som bare inneholder alt. Abraham sa det, Moses sa det. Hineni. Hvem skal jeg sende, hvem vil gå? Hineni. Hineni Gud. Her jeg. Du trenger ikke å leite lenger. Tenk å gå til naboen. Her jeg. Bruk meg. Jeg vil gå. Jeg skal. Jeg må. Jeg vil. Jeg klar. Jeg vet ikke hva du kan bruke meg til, men her jeg. Hineni Gud. Kom, Hellige Ånd. Fyll meg og gi meg kraft. Du skal få kraft. Si ikke at du svak. Si ikke at du ikke duger. Si ikke, for da kaller du Gud for en løgner, for han har sagt. Du god nok, du bra nok, du heldig nok. Du er den største og beste, mest verdifulle perle han har. Og han har utvalgt seg deg. Det vil heldig sikkert ha hun eller han. Gud utvelger seg akkurat den han selv er. Og du er plassert der hvor du bor, i den kretsen du er, for å nå de som er der. Du er spesialdesignet for en tid som denne, fra himmelen. Og bare sørg for å drikke av kjell. Hellig Jesus. Hellig. Skal jeg gå inn såkalt for landet? Er ikke det man har? På et tidspunkt. Jeg har bare lyst til å dele akkurat det. Fordi det var for meg litt sånn spesielt. Fordi det blir sånn du tenker. Hvordan skal jeg formidle det her? Liksom, hvordan skal jeg få det ut til andre? Og så hadde jeg vært og hatt en konferanse i Nord da. Og jeg så hadde jeg flytt hjem, og så sitter jeg på flytoget og kjenner liksom bare, åh, nå skal jeg tilbake til hverdagen. Jeg er liksom han som henter meg, jeg er ikke frelst, jeg skal liksom det og det og det og det. Og så ser jeg at togkupen er tom, og så tenker jeg, åh, jeg må bare låse inn Jesus litt til. Bare litt grann til før jeg liksom skal inn i hverdagen, jeg må bare litt til. Jeg sitter her alene i kupéen, så satt jeg på, for jeg har alltid på telefonen min, så har jeg sånn liste med lovsanger og sånn som jeg er veldig glad i da. Så jeg satte på det, og så bare, vet du, tenkte, åh Jesus, jeg må bare være i ditt nærvær. Bare være i dette nærværet, bare litt til noe til, bare la meg få drikke. La meg bare være sammen med deg. La meg bare få lov å fryde meg over deg. Og bare. Så jeg var da etter liksom, jeg kjente som jeg sneik meg. Til et lite som Jesus der i togkupen. Og jeg tenkte, åh, Jesus. Og så var jeg fremme ved stasjonen, da må du jo liksom ut av toget. Det var jo ikke noe valg om det. Jeg tenkte, åh, det var jo bare så godt å bare være her. Men du må jo ut i hverdagen. Du kan ikke bare være oppe på dette herlighetsfjellet hele tiden. Du må jo ned i dalen, du må jo ned der hvor folk er. Så i hvert fall, så jeg pakker sammen kofferten med disse tingene, og jeg går ut av toget og ut på perrongen. Og de jeg liksom går ut av, så jeg er jo meg selv, sånn. Så ser jeg at mennesket kommer imot meg. Og dette mennesket kommer imot meg bare så, og smiler. Og jeg tenker, er det meg? Ja, tydeligvis det var meg. Og strålte, og jeg tenkte, ja, verdens land. Kjenner jeg deg? Hva er det for noe? Og jeg tenkte, jeg må jo smile tilbake med liksom. Og jeg tenkte, er det noe? Har jeg noe? Utom. Jeg tenkte, ja. Det er mye bra folk, så det er jo greit, liksom. Så jeg gikk enda litt videre bortover perrongen, og det kommer jammen igjen til. Og kommer liksom gående med sitt og ser på meg bare. Og jeg tenkte, i all verden. Står det noe? Nei, jeg hadde ikke noe t-skjorte. Det var liksom ikke noe som kunne indikere at folk skulle gå der og se.
morgen og ser på meg og smiler igjen. Jeg og så går jeg opp trappa, og sånn, og der står det en sånn sikkerhetsvakt, og sånn. Med uniform og greier, og ordentlig bra i veien, og sånn. Og jeg tenker, ja, altså, sikkerhetsvakt, det har jo skjedd noe, liksom. Og mennesker ser på meg, ikke sant? Når det er sikkerhetsvakt, så er det ganske morsk ut, da, så kan vi jo det. Og så kommer dette smilet igjen. Hva er det? Men så skjønte jeg. Det er noe, det var samme Jesus. Det var noe i den som gjenkjente den her, denne parfyma, at jeg hadde vært sammen med Jesus. Det var noe, ikke fordi jeg så et eller annet ut, men det var noe som de kjente etter Guds nærvære. For det Guds godhet som driver til omvendelse. Det den hellige han som kaller og drar på mennesker. Det noe med det. Så jeg trengte jo ikke hverken traktater eller noe som helst. Hadde jeg hatt litt bedre tid og ingen av dem, så kunne jeg bare stoppe og prate med disse menneskene her. Det hadde vært pip åpne. Fordi at de merket noe ifra himmelen. Den hellige han kom ned over ham og ble vær. Han sier, jeg skal aldri slippe deg. Aldri forlate deg. Guds nærvær, Fader og Sønn, Hellige Ånd. Aldri er aldri. Jeg skal aldri slippe deg. Aldri forlate deg. Se med deg alle dager. Alle slags dager pleier jeg å si. Ja, men jeg føler ikke ånd da. Han er der. Ja, men jeg kjenner ikke av Guds kraft, og jeg lengter etter at jo da, han er det. Den samme ånd er tilgjengelig. Han bor i deg. Han bor i deg. Han lever i deg. Han lengter etter bare for å komme ut. Han lengter etter at vi skal bare la slippe ham løs. Jesus skal bli stor. For han herliggjør Jesus og ikke predikanten. Han herliggjør Jesus og ikke lovsangen. Han herliggjør Jesus og ikke tjenesten. Han herliggjør kun den ene og sanne og herlige og vakre og skjønne Jesus Kristus som døde for oss og som lever i dag. Han herliggjør Jesus. Så da slipper du. For den hellige ånd i deg, han eier Kristus. Halleluja. Jeg har ingen anelse hvor vi burde gå herfra i denne prekeren. Deilig! Jeg har bare lyst til å lovsynge Jesus og bare frise ham og bare erkjenne kraften. Og si det, vet du hva? Ja, jeg har ikke sett det før, men nå takk Jesus at du har vist meg det. Og takk at du har vist meg hvilken kraft som er tilgjengelig, hva som bor i hjertet, hva som
er mulig, må bare Gud åpenbare det for oss enda sterkere. La det ikke bare være en herlig preken på en søndag som bare kiler godt på ryggen, men la det være noe som bærer frukt. Frukt som varer. Frukt som bare produserer mer frukt. Vær etter sitt slag. La det bare være noe som blir noe som påvirker hele ditt liv, din familie, din tro, ditt hjerte. Alt som er. Begynn der. Du trenger å vinne hele verden. Vinn ditt eget hjerte først. Halleluja! Kjære Jesus, hvor skal vi nå? Vi kunne bare reist rett til himmels. Men vi har så mange vi skal ha med oss. Og vi har så mange vi må ha med oss. Og når du ber til din far i himlen, så be i den hellige ånds kraft, som i dag legger sin kraft til. Og du vil bare si at bønnen vil bare gå rett inn i fars hjerte, og du vil eksplodere, og bønneskolen vil tømmes. Og du vil kjenne at Guds kraft legges til hver eneste bønn. Og da stadfester han sitt ord, sin kraft, sitt hjerte. Og det bare halleluja for en Gud, ja. For en Jesus, ja. For en kraft vi har. For en hellig Jesus vi har. For en hellig ånd. For en god far. For et liv han har lagt ferdig for oss som tror. Dette skal du invitere mennesker inn i. Dette skal du forkynne. Dette rikets herlighet skal du forkynne for menneskene. Og da vil de bare ha det. Jeg må ha det du har. Gi meg det du har. Hvorfor kan du gå med Gud sånn? Hvorfor har du en sånn fred når alt raser? Hvorfor har du en sånn glede? Jo, det skal jeg fortelle deg. Jeg kjenner Jesus. Jeg kjenner Jesus. Han er min glede. Han er min fred. Han er mitt liv. Han er mitt alt. Det skal jeg fortelle deg. Jeg må ha det du har. Jeg må ha det du har. Ja, men det skal vi ordne på flekken. Halleluja. I Jesu navn. Det har jeg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Sier som Jørn Strand, er det rart at jeg er glad? Er det rart at vi er glad? Og vi kan si vi er rare, men vi er hvertfall glad. Halleluja. Takk, Jesus. Skal vi prise Jesus sammen? Stå hvis du synes det greit. Sitt hvis du vil. Bare vær fri. Sympati med meg kan du godt stå litt. Og så bare priser vi Jesus sammen, og så ser vi hva den hellige han ønsker å gjøre. Takk, Jesus. Og hvis du ikke har beskjed om noe forbønn, så ikke vent på at jeg skal spørre deg noe sånn. Bare kom. Jesus, da. Takk, Jesus.